Jeg sitter her med kaptein for Stabæk fotball, Morten Skjønsberg, og har noen spørsmål klare. Jeg gleder meg. Først og fremst, hva yndlingsfilmen din? Dette, jeg elsker sånne spørsmål. Nei, hva skal jeg si da? Jeg glad i Woody Allen, jeg, egentlig. Så, si Matchpoint da, den en av de bedre. Og har du en yndlings TV-serie? TV-serie. Skal vi si Dag da, den synes jeg litt morsom. Ja, han det. Ja. Favorittartist? Artist, ja. Fader. Søde rullene, altså. Ja, jeg har ikke det. Jeg liker jo en del forskjellige da. Bruce Springsteen jo god, for eksempel. Ja. Wolf Mother. Ja. Og yndlings feriested. Feriested? Ja. Ja. Ja, vi har en hytte i Grimstad, der det veldig fint, så der liker jeg meg, og der får jeg slappe av godt, så da ja. Tror jeg går for den. Altså. Ja, og så noen spørsmål angående idrettsbanen. Først og fremst, hva det mest bizarre du har hørt under konkurranse? Antar det meldes mye og... Ja, det meldes jo litt da, men jeg glemmer så fort. Mm. Så ja, nei. Det mye banning og sånn, og det jo det og litt sånn ja, men jeg har ikke noe sånn, jeg kommer ikke på noe sånn. Noe engelske gloser. Tommy Svindal Larsen skrek en gang, "Hey judge, are you fucking stupid or something?" til en engelsk dommer. Ja. Ja. Den fin da. Den fin. Ja. Og så den styggeste skaden du har hatt. Ja, det var jo sånn delvis avrevet leddbånd, så det var ikke så, gærent der bak i bordet. Ja, ja. Den ser jeg. Og så hvis ikke du hadde spilt fotball, tror du kunne vært god på et nasjonalt nivå i en annen idrett? Ja, jeg har satt knallhardt på curling, så kanskje. Ja. Altså, helt til slutt, hvilken idrett tror du er lettest å bli god? I Norge, eller i, altså, kan, på verdensbasis? Du kan tolke det som i Norge, egentlig. I Norge? Ja. Jeg vet ikke, hvordan er det i dartmiljøet nå? Er vi sterke der, eller? Det vet jeg ikke, altså. Nei. Da sier jeg, uten å fornærme dartspillere, som jeg helt sikkert gjør nå, jeg går for dart. Ja. Strålende. Tusen takk. Bare hyggelig.